Forfatter Jostein Gaarder går til krasst angrep mot staten Israel, som han ikke lenger vil anerkjenne. Dagens kronikk i Aftenposten gnistrer fra avispapiret. Staten Israel har voldtatt verdens anerkjennelse og får ikke fred før den legger ned sine våpen. Staten Israel i sin nåværende form er historien. Er det virkelig slik at du vil legge ned staten Israel? Ja, jeg sier i sin nåværende form. Jeg vil ikke nedlegge den staten som ble opprettet i 1948. Den er en varm tilhenger av. Men staten Israel av 1967, den har ikke verdens støtte. Den bitende kronikken er skrevet som en profeti fra det gamle testamentet. Vi tror ikke på forestillingen om Guds utvalgte folk. Vi ler av dette folkets griller og gråter over dets misgjerninger. Å opptre som Guds utvalgte folk er ikke bare dumt og arrogant, men en forbrytelse mot menneskeheten. Vi kaller det rasisme. Jeg vil vekke Israel, og det er det mange krefter i verden rundt som prøver å gjøre nå. Vekke Israel og få slutt på en barbarisk krigsførsel. Men frykter ikke du at den voldsomme kritikken i en slik fordømmende form kan føre til jødefientlighet? Egentlig ikke, da ville jeg blitt veldig lei meg, fordi jeg er en jødevenn. Og hvis det er kanskje noe Israel kan klandres for, så er det jo ikke å være god mot jødene. Derimot så kan jeg frykte at jeg sårer jøder i Norge, for eksempel. Det har jeg ikke noe ønske om, og jeg har stor respekt for jødene og jødenes historie.